Velkommen til Fjas og Tull med Bambi og Stilken. I dag skal vi snakke litt om lokalmønstringen i Nordre Land og fylkesmønstringen på Hadeland. Da tenkte vi å starte med lokalmønstringen. Og vi skulle starte med å si hvem som var med i år. Ja. Og da skal vi bare starte? Ja. Da har vi først Fantastic 2. Og så har vi Mathilde. Og så har vi Mari. Mina. Stine. Gerd Marie. Esana. Millie. Dansejenten. Sos. Marlin. Emilie. Ingeborg. Miriam. Jazzdans. Caroline. Og Sara. Og dette er da noen som var på sceneinnslag. Vi har ikke kunstinnslaget, for dem har vi ikke liste over. Nei. Og ikke UKM Media, ærlig. Nei. Så det vi nå sa, det var sceneinnslaget. Det var fantastiske sceneinnslag. Det beste som har vært på lenge, ifølge Rune, som sjef. Og så har vi også en åpning av Fairy Tales. Ja. Alt dette her vil bli vist linker bak oss. Åpninga, det var åpning med Fairy Tales og dansa sammen med ung arrangør som var med og arrangerte UKM. Som sagt, vi fikk ikke øvd noe på dansen før vi skulle... To timer. Nei, vi fikk ikke det engang. Nei. Så det ble en interessant åpning, og det er bare å gå og se. Altså. Jeg er med. Så det er verdt det, for å si det sånn. Så har vi Sigurd som konferansier. Ja. Og de som gikk videre til fylkesmønstringa, det er Andrea som arrangør. Beneath Your Beautiful. Det er en sang? Ja, det er sang av Miriam Ilstad. Ja. Dancing on my own. Det er en jente på 17 år som driver som regel med håndball på fritiden, men synes det er veldig artig å kunne synge i mellomtida. Hun er glad i all av musikk, og tenker at du har lyst til å prøve seg på scenen. Så derfor valgte hun å melde seg på UKM. Det er Mette vi snakker om her, og hun skal synge, som sagt, Dancing on my own. Ja. Det har synget, blir veldig riktig å synge. Men hun skal ikke på fylkesmønstringa, fordi hun har en... Håndballaget hennes kom videre. På sluttkamp den helgen. Ja. Vi har Emma. Hun er med i UKM Media, og skal være med å filme UKM helgen, som kommer. Fantastic Recess. Det er en rytmisk gymnastikk, også kalt RG, som er av Lea og... Er det ikke flere? Vi tar den på nytt, men er det ikke flere? Jo, nei, ikke kutt. Vi har det. Og så har vi Fantastic Recess, som er to jenter som går på rytmisk gymnastikk, altså kalt RG. De liker å danse og finne på ting på fritiden, og denne dansen som de har laget er koreografert av Lea og Sara. Så har vi over på UKM Media igjen. Det er Helene, en god venn av meg, som jeg fikk truga på UKM. Det er også en som skal filme det som skal skje på selve UKM helgen. Så kan jo du... Det er også en telt på UKM Media, Henrik. Han skal også gjøre det samme som Helene og meg. Ja. Hvis det er UKM Media, så er det bare filming på UKM. Og kanskje filme på den sendingen som skal gå. Ja, det også. Og så over til utstilling. Det er Ingvild Ladehaug. Jeg er veldig glad i å tegne og male. Ellers er det ikke så veldig mye mer å si. Nei, det er jo ikke det. Det er ikke det. Altså, når du melder deg på UKM med utstilling, så liker du å male og tegne. Og... Det er ikke så mye å si, egentlig. Nei. Det sier jeg, den tegningen. Ja. Og så har vi Jonas. Han skal også ha en utstilling som skal bli vist på fylket.
Vi har Keep Your Head Up. Det er en 19 år gammel musiker. Det er Esana Serai, som er ja, vår proffprodusent i Videoverste. Som, og hva er det sangen går ut på, Esana? Det skal bare være en positiv sang. Ja, da må holde motet oppe. Motet oppe. Det er jo et av de viktigste budskapene vi har her i verden, holdt på å si. Og så har vi Magda. Hun skal ha en utstilling, og hun har skrevet på UKM sin side at jeg elsker å lage tegninger i svart og hvit. Og fine farger. Vi har også Millie. Hun skal delta med UKM Media, hun også. Så da er det... Filming. Filming. Nå har vi 4 stykker som skal filme. Det blir veldig mange som filmer. Mm. Så har vi Oda. Hun er en utstilling igjen. Veldig mange fine utstillinger. Hun liker å ta bilder i naturen og på reiser. Så har vi Per Kvaberg. Det er... enda en ta UKM sine... Arrangører. Ja, arrangører. Han er... Jeg har arbeidet med en for å gjøre klar UKM, og han får nok til å gjøre UKM på fylke bra der også. Og så har vi en første filmen som har gått videre. Det er Rolling by Parken Video, som er oss. Det er personen som er med der, det er meg, og så er det Emma, og så er det Sana, Helene, Jonas, Tilla, og Tor Odin og Vegard. Ja. Det er en film som Sana er hovedrollen, og jeg og Jonas står bak og vifter litt og heier litt. Ja. Det er en humoristisk sang, i hvert fall med teksten. Den er jo skrevet på lending. Så vi håper alle skjønner den. Eller ikke skjønner den, det er også jæklig morsomt. Ja. Sick of losing... Oi. Sick of losing... Soulmates. Soulmates. Det er pop. Det er Sara som skal synge. Det er jo vokal og gitar. Det kan jo bli interessant. Hun stepper inn for Mette, som ikke kunne bli med. Hun droppet oss. Ja, ditch. Ja. Så har vi Sigurd. Han er, som sagt, konferansier. Han skal tidlig til Hadeland, der han skal bli... Han skal få oppgaver. Han skal få oppgaver før vi kommer. Ja. Og så har vi Sondre. Han er også UKM Media. Og det vil si å filme på UKM. Og så har vi SOS. Det er Sigurd, Ole Christian og Stefan, som spiller saksofon i Dokka Musikkorps. På UKM skal de spille sammen i en trio, i et stykke de har lekt seg frem til, og de skal ha også improvisert. Og der innslaget heter Lek i C-moli. Mol. Ja, jeg er ikke så flink i musikk. Ja. Og så har vi Stars for You. Det er Harry og Mari, som da skal framføre. Harry på gitar, og Mari på sang og ukulele. Og det er ikke vanlig å være med ukulele i UKM. Nei, nei, veldig sjelden. Og på UKM sin sier, står det, jeg liker å synge og spille ukulele. Jeg skal synge slash spille en sang jeg har skrevet selv sammen med sanglæreren min. Og det var jo også en veldig bra sang. Mm. Så har vi The Closest Thing to Crazy, som skal synges av Mina. Og hun var veldig flink, blant alle andre som egentlig gikk videre. Det er jo derfor de gikk videre, for de er flinke. Sånn som jeg ser her, så står det The Closest Thing to Crazy, men titelen heter The Closest Thing to Happy. Kanskje en skrivefeil her? Ja. Det er en melding til UKM, skriv riktig. Ja. Og så har vi The Movie Makers. Dette er en gruppe på... 4, ja. Litt yngre enn oss. Ja, 4 åttendeklassinger. Amalie,
Linda, Line og Maren Sofie. Ikke Maren og Sofie, men Maren Sofie. De har laget en musikkvideo til sangen Styggen på ryggen av Onkel P. Det er også en veldig bra sang. Og video. Så det de skriver på UKM sin hjemmeside er at vi har gått sammen på skolen i alle år. Gruppa vår består av Amalie, Linda, Maren Sofie og Line. Vi lager denne musikkvideoen. Vi laget denne musikkvideoen på skolen. Det var et skoleprosjekt som de var ganske fornøyde med, så da sendte de det på UKM. Og som du kanskje skjønte da, så kom de jo videre. Så det de gjorde da var at de meldte seg på for å få en opplevelse, og for å se på reaksjonen på folk rundt som så på videoen da. Og det synes jeg var en veldig positiv og fin video egentlig. Vi har noen sterke konkurrenter. Og så har vi Tilla på utstilling. Her, hva er det, hvorfor meldte jeg på UKM med Tilla? Det var morsomt i fjor, så jeg meldte på i år. Det er, egentlig, det er sånn vi gjorde også. Ja. Morsomt, og da fortsetter vi. Ja, og så har vi en arrangør til, det er Tilla. Samme person. Hun er del av Unge Arrangør i Nordre Land. Hvorfor vil du egentlig bli ung arrangør, Tilla? Ta en utfordring. Det vil jeg ha gjort også. Ja. Det er derfor ikke jeg har vært scenetekniker i år. Ja, du har vært scenetekniker. Stemmer. Jeg gikk videre som UKM Media. Ja. Og så til slutt. Så har vi Øyvind. Trøg. Han er med på UKM Media, og han skal bli med å filme og... gjør mye artig den helgen. Ja. Noe som jeg legger merke til er at jeg ikke har vært lagt til som har gått videre til fylket. Har du noe å si der, Asle? Ups. Nei. Så UKM, gjør noe med det. Vi tar deg med. Jeg blir nok med uansett. Ja. Blir ikke kvitt, nei. Det er vanskelig. Så det var egentlig alt vi skulle si nå. Ja, men da har vi ikke noe mer. Da sier vi takk for oss. Var det ikke så mye fjas og mas i dag? Nei, men da sier vi i hvert fall takk fra våres side. Ja, Bambi og Stilken, vi sier ha det. Og da må vi bare beklage til UKM. Det var ikke UKM som har skrevet feil. Det var Mina selv. Ja. Så da sier vi i hvert fall takk for oss, så ses vi en annen gang.